De tre bukkene Bruse, som skulle gå til seters og gjøre seg fete. Det var en gang tre bukker, som skulle gå til seters og gjøre seg fete, og alle tre så hette de Bukken Bruse. På veien var det en bro over en foss som de skulle over. Under den broen bodde et stort, fælt troll. Det hadde øyne så store som tinntallerkener og nese så lang som et kosteskaft. Først kom den yngste bukkene Bruse og skulle over broen. Tripp trapp, sa de i broen. Hvem er det som tripper på min bro? Skrek trollet. Åh, det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Den var så tynn og fin i målet. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Å nei, ta ikke meg, for jeg er så liten. Jeg. Vent bare litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større. Ja, så la gå da, sa trollet. Etter en liten stund kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broen. Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa de i broen. Hvem er det som tripper på min bro? Skrek trollet. Åh, det er den mellomste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Den var ikke like fin i målet. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Åh nei, ta ikke meg. Vent litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større. Ja, så la gå da, sa trollet. Rett som det var, så kom den store bukken Bruse. Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa de i broen. Den var så tung at det både knaket og braket under den. Hvem er det som tramper på min bro? Skrek trollet. Det er den store bukken Bruse, sa bukken. Den var så grov i målet. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Ja, kom du. Jeg har to spjut, og med dem skal jeg stange dine øyne ut. Jeg har to kampestene, og med dem skal jeg knuse både marg og bene, sa bukken. Og så røk den på trollet og stakk ut øynene på ham. Slo hun både marg og bein og stanget ham ut for fossen. Så gikk den til seters. Der ble bukkene så fete, at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og er ikke fettet gått av dem, så er de der vel ennå. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ute.